verv er en dag da gleden og sorgen de vandrer til hope. Og en sorgens dag var det nok for de 300 000 nordmenn i alle aldre som har nytt godt av svenskesuppen i disse vanskelige årene. Den dagen var det nemlig ugjenkallelig slutt. For vi må jo inderlig håpe at forsyningssituasjonen nå vil utvikle seg derhen at vi kan klare oss selv heretter. Her er en idyll fra Slottsparken i Oslo, hvor suppespiserne får en deilig middagshvil i det grønne før de atter tar fatt på dagens gjerning.